Vi skal ta litt om skilpaddegrafikk, turtlegrafikk. Og noe av årsaken til det er at da kan vi bruke dette i forbindelse med det å lære while-setninger og ikke minst funksjoner, prosedyrer. Det er slik at hvis vi skriver noe sånt som import turtle as t, da betyr det at nå forstår den at t er liksom skilpadda. Og denne skilpadda, den har den merkelige egenskapen at når den går forover, så lager den et spor i sand. Og det gjør den da ved hjelp av halen sin, som er nede. Så vi kan si t sin, den der prikken leses sin. T sin forward, det kan skrive forward, men han kan også skrive FD. Og så må han da angi hvor mange piksler den skal gå forover. For eksempel 100. Og da går skilpadda framover 100. Når vi har importert skilpadda sånn, så stiller den seg midt på vinduet. Og vinduet, det blir litt for stort for oss her, så jeg gjør det litt mindre. Men la meg bare illustrere de to setningene her, og så ser vi. Vi kan se hva som skjer hvis jeg bare i skallet her tar og skriver 'import turtle as c', trykker på enter. Og ja, nå skjedde ikke mye. Jeg må ha den sånn, og så ja. Og så kan vi skrive t sin forward 100 og se hva som skjer da. T sin forward 100. Og da dukka det opp på den andre skjermen her noe sånt noe som det her. Jeg gjør det litt mindre og penere. Så det er et sånt tenkt koordinatsystem her med origo midt i dette vinduet her da. Og da har vi x-akse mot høyre, positiv x-akse mot høyre og positiv y-akse rett oppover ifra dette origoet her. Så det er liksom koordinater på helt vanlig måte. Og så kan vi prøve å snu denne skilpadda. Da heter det vel t sin er det lt? Og så hvis vi skal ha den til å snu 90 grader, så tror vi det er sånn LT 90. Og da ser vi, hvis vi klarer å se den lille skilpadda her, det er bare en sånn trekant, men når jeg nå trykker på enter, så ser vi at den snudde seg 90 grader mot venstre. Og vi kan også få den til å snu 45 grader. T sin turn left 45. Da snur den seg ytterligere 45 grader mot venstre. Turn left står denne TL-en for. Han kan godt skrive turn left også. Nei, det gikk ikke. Det var left turn, tydeligvis. T sin left turn, og så 45. Sånn. Og da kan vi skrive T sin forward. Det var FD. Og distansen kan vi ta 150 denne gangen. Sånn. Og trykke på enter. Nei, det ble bare 15, det. T sin forward 150. Sånn. Da går den 150 piksler framover. Vi kan få den til å snu i den retningen vi vil. Og da er jo liksom 90 grader, det er rett mot venstre. Rett oppover, unnskyld. Og 180 er rett mot venstre. 270 rett nedover, slik vi er vant til ifra koordinatsystemet. Så vi kan z-heading, det er zh for eksempel, t sin zh. Og så kan vi ta 180 grader, det betyr rett mot venstre. Sånn.
Da peker den rett mot venstre. Så kan vi jo da ta igjen T sin forward 180. 189 var det, ok. Og da har vi en del kommandoer. Vi kan også si T sin home. Det betyr at den bare går til 0,0, til punktet med koordinater 0,0, og stiller seg i retning 0 grader. Skal vi se om det stemmer? Ja. Så hvis vi nå skal få skilpadda til å gå bakover, så tror jeg det går an det også. T sin kanskje back eller BK 100. Skal vi prøve den? Ja, så han kan rygge den skilpadda og sette merker. Og så kan vi ta T sin pen up. Han må ha med de der parentesene. Og så kan vi ta T sin snu. Det var left turn. LT90. Og så da snur den seg rett oppover, og så kan vi ta T sin forward 150. Og da skal den ikke sette strek, da skal den bare flytte seg opp dit. Og så kan vi ta og sette pen down igjen. Da er det P, altså T punktum T sin pen down. Sånn som det der. Han kan skrive pen down også, men det er mye fortere å skrive PD. Og så ta T sin forward 29. Ok. Og da satt den merke igjen. Så vi kan altså flytte denne padda rundt og få den til å sette merker, og vi kan la være å sette merke ved å ta pen up, PU. Jeg tror vi også kan sette posisjonen dit vi vil, uten å forandre. Vi kan sette X-en uten å forandre Y-en, for eksempel. Så vi kan ta T sin set X 500. Ja, det som skjedde nå var at bare at den forandret, at den gikk 100 mot høyre. Skal vi se om det går an å skrive T sin ZY da, og ta minus 100. Kanskje det går? Ja. Og så kan vi forandre, ja, vi kan ta en, tegne en sirkel. T sin sirkle. Og da tror jeg radien er det som kommer fram nå. Det står her radius. Ja, han tegner en radius med gitt sirkel, for eksempel 40. Sånn. Det var jo flink skilpadde. Og så kan vi kanskje skifte farge til sin red. Invalid. Nei, han må ha color. Til sin color. På amerikansk så skriver det vel sånn antagelig. Også red inni. Da, sånn. Da tror jeg skilpadda har skiftet til å bli rød. Det ser man kanskje. Og så kan vi ta T sin forward. Ja, bare for å vise at det går inn å skrive sånn også. 250.
Så det går sikkert an å forandre både til blue og green og yellow og flere. Og han kan ha uendelig med farger, men vi trenger ikke mer enn disse her, da. Egentlig så har vi vel nå vist det vi trenger. Vi har vist pen up og pen down og forward og set heading. Vi kan få tak i også hvor skilpadda er hen, og vi kan få tak i hvilken heading, hvilken retning den står i nå. Jeg bare har lyst til å vise at når man trykker på 'hjelp', og så skriver 'turtle' her, og så trykker på 'vis', så får man da veldig god veiledning på hva vi har i forbindelse med denne skilpaddegrafikken. Så her er alle kommandoene i forbindelse med det å bevege og tegne. Her er hvilken tilstand skilpadda er i, så vi kan altså få tak i posisjon og x-koordinat og y-koordinat og heading. Og vi kan snakke om radianer eller grader ved å bruke de her. Pen size, vidde. Det er antagelig da hvor tjukke streker som kan brukes. Så her er det veldig bra alt som står om alt som vi har om denne skilpaddegrafikken. Og det står da, hvis en trykker på en eller annen her, så hopper den opp til, og så kommer til den, og så kommer da en forklaring på hvordan man skal bruke den funksjonen der. Dette er funksjoner alt sammen. Og så tilbake, så kommer vi, ai, sånn. Da kommer vi her igjen. Så man bør rett og slett sitte og leke en time eller to med skilpaddegrafikk, og så bruke denne hjelpen i dette Python-systemet. Jeg ser her at den kan få HT, står for Hide Turtle, så den går an å Show Turtle, ST. Is visible, det er da en funksjon som returnerer om skilpadda nå vises eller ikke vises. Jeg prøvde dette her med pen size eller vidde, og den røde streken der, den har da bredde eller vidde med 3, slik at det kan være aktuelt da å prøve den. Og så er det noe som heter speed. Og da SPED. Og da tror jeg 0 er det kjappeste som er. Og så er det 10 er vel da den nest raskeste, av en eller annen grunn. Vi kan nå prøve oss å ta T sin left turn. 99. Og så T sin får vel 120. Og da ser vi at den tegner litt raskere når den har satt den på speed 0. Så den raskeste tegninga er der. Og da tror vi egentlig har tatt alle de vi trenger her. Import turtleless T er liksom vanlig, da. Og så forward og left turn og right turn. Og vi kan rygge med back. Vi kan flytte den hjem med home. Set heading, uavhengig av hva den var før. Og vi kan forandre farge, vi kan sette farten. Så det er en del spennende ting vi kan gjøre her. Og det vi skal bruke det til, er i forbindelse med prosedyrer, funksjoner, og kanskje i forbindelse med wildlocker. Så skal vi anvende de tingene her, da.